kan jag nämna alltså att akkurat idag har varit ett möte I det heter utrikespolitiskt institut NUPI om hur det har varit en av ledarna I det internationella kampanjen mot organiserad kriminalitet och mot narko och mycket annat med sete I Wien som har varit här Norge støtter det med et uendelig antall millioner, og det ble holdt, han fortalte hva de gjorde. Men jeg synes, man må nok innrømme at jeg synes det manglet noe I perspektivene fra den norske administrasjonen når vi snakket om det, og jeg prøvde så godt jeg kunne å si noe meget enkelt om at organisert kriminalitet, det jo drevet på mange måter bensin I det, det narko. Og det jo ikke bare å da skjerpe hvordan kan vi klare å stoppe narkoflommen. Hvordan kan vi stoppe tingene I Meksiko, som Egeland sa, det krever jo mer liv enn kriger for tiden. Hvordan kan vi få stoppet det hvis vi ikke også tar opp grunnlig etterspørsel? Det klart at vårt reguleringssystem bidrar til krigen I Meksiko. Nå ja. Han ikke så lykkelig glad for dette, den internasjonale mannen. Men det ble I hvert fall gjort et forsøk på å si at vi må jo vente ikke at han skulle komme og si liberalisering eller fri hasj eller hva som helst, men at man må jo kunne be om å få nå en vurdering av omkostningene ved på den ene siden forsøkene på kontroll, og på den andre siden at vi har drevet så mye av den svarte økonomien, med så mye av pengene her, under jord, så det blir et helt ustyrlig system. Jeg synes det veldig viktig å tenke på at mye av det vi snakker om her, det har relasjon, det har relevans for det som skjer I det internasjonale maktperspektiv om disse forholdene. Det fryktelig på en måte, ja, det fryktelig på alle måter, at vi tvinges til å se også utenom vårt eget lille felt, men det gjør det jo ikke mindre viktig at vi prøver å få det til her, og prøver å stå imot noen av de mest ekstreme tiltakene som ble referert I dag, blant annet Sverige, som nå helt satt foten ned mot noen få forsiktige internasjonale forslag om liberalisering.